Stjernen med mulighet til å sikre seg semifinalebillett med seier hjemme mot Lillehammer i ettermiddag. Og de får starten de ønsker seg med godt overtalsspill og 1-0 ved Jan Sokor. Glimrende spill også av Lillehammer på tampen av første periode. Team Consorada til 1-1. Nytt overtalsspill for hjemmelaget når Johan Olsson setter inn 2-1, som også blir sluttresultatet. Stjernen er klare for semifinale i likhet med Sparta, Vålerenga og Storbritannia.